Come on. Det är lite snö här. Nu går jag till skolan. Jag ska ha svimming och tur. Väldigt glad att du kom hem till färdiglagad middag. Det låg till och med på faten när jag kom hem. Heldig. Nu har jag nattop spist middag. Kom hem efter skolan för inte så länge sedan. Idag hade vi spelade volleyboll i svimming. Och så hade vi turn. Och det var kjempeartig idag. För sist gang følte jeg at så jeg ikke fikk til saltoen, så synes jeg ikke det var så artig, for det er jo ikke like artig når du ikke får til noe. Men i dag hadde vi ting som jeg faktisk fikk til. Det var jo ting jeg ikke fikk så veldig godt til, men det var kjempeartig. Vi prøvde på handstands, der noen holdt beina. Det fikk jeg faktisk til. Og så salto med hjelp, baklengs salto med hjelp fra to stykker som står og holder. Og så husker jeg ikke hva det heter, sånn der du hopper bakover med strake bein, flip, noe sånt. Og så slå hjul, det øvde jeg på en hel sommer da jeg var mindre, så det kan jeg ganske godt. Ja, det var veldig artig. Nå skal jeg sjekke, de har en time på speakeren som heter burlesk, altså burlesk dancing. Og jeg har så lyst til å prøve det. Jeg har hatt lyst siden nyttår. Men sist mandag, jeg husker ikke hvorfor jeg ikke har gjort det. Men jeg sjekket i går kveld om det var noen ledige plasser, og det var fullboka. Så jeg skal se nå om det er kanskje noen som har avlyst, sånn at jeg kan fære. Det har jeg veldig, veldig lyst til. Ja, så nå skal jeg bare slappe av litt og drikke litt kaffe. Det var fullboka. Burlesk, full boka. Tett. Jeg har blitt kald i kroppen etter vi trente, så jeg er så stiv i nakken at jeg klarer nesten ikke å røre meg. Ligger omt hele veien fra nakken og ned i skuldra. Jeg vil tro det var at jeg drev å stå på hendene eller noe. Men det er sånn her jeg har jeg hatt før, og jeg vet at det går over, men det er bare så irriterende og veldig vondt. Saks. Den er røde glitterneglelakken var utrolig fin på. Den var like fin på som jeg trodde den skulle være. Oh yeah. Se. Jeg tror kanskje jeg trenger to. Åh. Den var fin. Jeg kommer ikke over hvor fin den er neglelakken. Akkurat sånn som det er med sminken min om morgenen, hvor fort den går, som jeg filmet forrige uka. Så har rotet på kjøkkenet, det går også dritfurt. Bare se. Ta-ta! Jeg er egentlig en magiker. I know. Nå skal jeg ta, tror jeg, spise litt. Jeg tror kanskje jeg skal ta resten fra middagen i går. Det er så greit. Jeg filmet hvordan mumikoppa tok på fredagen. Det var i blodbanken, men det klippet ble ødelagt. Så jeg tok den. Den er grønn, men lyset her er så gult at det vises ikke så veldig godt. Den er så søt. Jeg elsker den. Det ble ikke middagsrester. Det ble knekkebrød med kyllingfilet og agurk og mayonnaise og te. Så nå skal jeg kose meg med litt serie. Nå er det tid for kveldsmat, skråstrekk dessert, skråstrekk trøstemat for ennå vondt jeg skulle ha i nakken og ryggen og i armen. Klage. Nam. Så jeg satt fredelig, rolig, veldig avslappet på Tumblr. Ja, Tumblr. Og satt og så på bildet av Jennifer Lawrence. Her er veldig stor girl crush på henne. Det er hun som spiller i Hunger Games, hvis dere ikke vet det. Så kom det opp et bilde fra The Hunger Games Catching Fire. Jeg har lest alle tre bøkene, og jeg likte det veldig, veldig godt. Og jeg likte første filmen kjempegodt. Så kom jeg på, jeg så ikke andre filmen på kino.
what? Jeg har ikke sett andre filmen, og den kom ut i fjor. Ok, vi bare i januar. Men uansett, jeg har ikke sett den. Så da jeg vet en veldig, veldig, veldig slam person som gjorde dette. Den hoppet på Pirate Bay og lastet den ned. Og nå lastet den ned, og jeg gleder meg helt sinnssykt. Og jeg fikk jo litt sånn sjokk, fordi at jeg har ikke sett den enda, og jeg hadde glemt den av. What? Så, nå må jeg se den. Når den ferdig å laste ned. Jeg føler meg som en så dårlig person som lastet ned, men... Jeg sluttet en stund. Sa til meg selv at nei, det gikk bra. Ikke bra. Men så kom tredje sesongen av Game of Thrones ut. Og da tror jeg det gikk sånn... Jeg tror det hadde kommet ut kanskje sånn tre episoder, så det var ikke noe vits å prøve å holde seg unna en gang. Why? Hvorfor må ting være så enkelt, men samtidig så dumt? Vi blir litt dyp her i dag. Veldig, veldig dyp. Uansett, jeg måtte bare få det ut. Jeg føler meg sulten hele tiden. Så da tenkte jeg å lage ostesmørbrød. Jeg har allerede tatt på noe som ser ut som ketchup, for lyset er så gult. Kanskje ikke, men gjør det på kamera i hvert fall. Uansett. Sennep. Semmert. Dette er jeg egentlig ikke vant til å ha på ostesmørbrød, men da jeg vørte i lag med han i halvarten, så lærte han meg det, og det er faktisk ganske godt. Faktisk. Du burde prøve det. Jeg er egentlig ikke så veldig glad i sennep. Jeg har ikke sennep på noe annet. Faktisk ingenting har jeg sennep på. Jeg har ikke behov for det i livet mitt. Men når jeg ostesmørbrød, det er godt. Og så skal jeg ha salami og ost på. Litt sånn usunt egentlig, men... Jeg var sulten hele tiden, så nå må man bare dekke behovet. That's what she said. Jeg tror jeg er veldig attraktiv på hårsfrisyr av grunnen. Oh yeah. Jeg ville bare gi dere litt tips. Veldig lite tips på denne bloggen. Bloggen. Video. Serien. Hvis du har en veldig dårlig holdning, type bøy ryggen, litt sånn øyeskuldre og sånn. Så det er bare å gjøre litt turen. Prøv å slå, gjør salto og stoppe hendene. Så får du sånt at du må være rett i ryggen og i nakken hele tiden. Så hvis jeg skal bøye meg ned for noe, så må jeg ta meg hele hodet mitt og squat. Og det er egentlig ganske bra. I stedet for å gjøre sånn. Så, det er dagens tips. Ses i morgen. For neste tips. Dette ser jo ut som det størsligste av det størselige du kan spise. Men det er det ikke. Det er en optical illusion. Hva heter det på norsk? Optisk illusion. Noe sånt. Det er ikke så god norsk. Ok. Så. My first impression video. This is going so well. Nah. Hey. Professionell filmer, I know. Ok, first impression, there we go. Hører du lyden? Det er... Måtte smøre på 200 grader i ovn. Finally! Jeg startet å se film litt så greit klokka 10 på kvelden, da. Skal jeg være opp klokka 7. Det går fint. Oh my god, so exciting! Catching Fire var jo dritbra. Jeg er glad jeg så den. Nå skal jeg gå og legge meg. Jeg har nakken min.
Jeg skal bare vaske dere litt. Sånn. Ja. God natt!